Bransjen bygger vi. Nå er landslaget på gli. I Oslo og Lillehammer er det mesterskap i ishockey. Heia Norge! Nå! Heia Norge! Nå! Vi er landslaget i ishockey. Olé, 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 hei ho! Olé, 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 hei ho! Når Åge stormer imot gold, han er tøff og sterk som stål. Løper Rune inn fra vingen og vipper pucken rett i mål. Heia Norge! Nå! Vi skal banke sveitserne, før når himmelen ordner det. Med Ørjan, Geir og Erik blir Norge verdensmestere. Heia Norge! Nå! Treneren vår, han har hockeyfeber i år. Lars og Petter skyter knallhardt. De gutta vet hvor buret står. Heia Norge! Nå! Heia Norge! Nå! Videre til Rune som finner seg en mann tilbake. Erik som skyter i kollen. Vi leder 1-0.